Hei, og kom til Daniel! Simen, oi, da det en liten infovideo i stedet for Dagsnytt. Og hvorfor det ikke Dagsnytt da? Og hva grunnen til at vi skal ta opp det vi tar opp? Det fordi vi skal ha en 2K-spesial. Ja, og vi skal da få en musikkvideo om mobbing og sånne ting. Og da lurte vi på om dere kan lage en... Da tenkte vi at dere kunne lage en video der dere danser. Ja, det da til 2000 abonnenter-spesialen, da det kommer en musikkvideo. Og den laget av Granterskjold. Han lagde også en sang til oss i fjor, som da heter Datasangen. Håper Granterskjold kommer til å lage en bedre år, for den skal liksom handle om litt mobbing. Men ja, jeg håper dere har lyst til å lage en video der dere danser, sånn at dere kan bli med på 2000 abonnenter-spesialen. Og vi gleder oss skikkelig. Vi håper det her blir en skikkelig bra spesial. Så du håper det blir en bra spesial da? Ja, jeg håper det blir en veldig bra 2K-spesial. Ja, og jeg må nesten vise dere at jeg har fått en ny telefon. Jeg så glad. Det er iPhone 5. iPhone 5, vet du. Ja, jeg hadde iPhone 4, så jeg fikk iPhone 4 5 akkurat faktisk. Og det var et noen minutter siden. Nei, jeg har den da. Ja, den er iPhone 4 da, som ikke funker. Neida. Vi spiller. Da sier vi av det, så gjerne del med vennene, gi en like, kommenter. Har du ikke abonnert på Dan Simen, så kan du gjerne gjøre det nå og bli en del. Så ha det! Ha det! Ha det!